Hei sann, og hjertelig velkommen til kanalen. Det er norsk. I dag skal jeg dele mine aller beste tips med deg. Dette er for deg som har lyst til å snakke norsk, med mer selvtillit, og som vil senke skuldrene og nyte samtalen, uten å være redd for å bli misforstått. Jeg heter Steinar, og jeg er her for å hjelpe deg med å snakke mer naturlig. Steg for steg, dag for dag. Jeg kommer til å snakke rolig og tydelig, slik at du kan henge med og repetere etter meg. I dagens episode skal vi snakke om noe veldig enkelt, men utrolig effektivt. Hvordan du kan øve på norsk hver eneste dag, selv om du har en travel hverdag og føler at tiden aldri strekker til. Mange tror at man må flytte til Oslo for å bli god i norsk, men det stemmer faktisk ikke. Du må ikke bo i Norge for å ha fremgang. Du trenger ikke en morsmålsmaler ved din side for å snakke norsk daglig. Og du trenger heller ikke å sitte med nesa i bøkene i timevis hver kveld. Det du trenger, er små, smarte grep. Grep som er lette å gjennomføre. Ting som passer rett inn i hverdagen din. Små steg som gjør at du føler deg mer komfortabel, naturlig og trygg når du bruker språket. Det kan holde med et par gode vaner. Det er mer enn nok for at fremgangen skal komme. Kanskje ommerkelig i starten, men den vil være konstant. Så, la oss sette i gang. Vi starter med et enkelt spørsmål. Vet du hva shadowing, skyggetale, er? Kanskje du har hørt ordet før, kanskje ikke. Shadowing er en av de beste teknikkene for å bli bedre i både snakking og lytting samtidig. Det er enkelt og fungerer som bare det. Slik gjør du det. Du lytter til noen som snakker norsk, som meg nå. Og så prøver du å gjenta nøyaktig det jeg sier, med en gang. Ikke stopp. Ikke oversett i hodet. Ikke slå opp i ordboka mens videoen er på pause. Du skal bare kopiere lyden, akkurat som et ekko. Prøv å si ordene med samme fart, samme tonefall og samme rytme som meg. Jeg anbefaler faktisk å bruke hodetelefoner, slik at du ikke blir distrahert av din egen stemme. La oss prøve sammen med en gang. Jeg sier en setning, og du gjentar etter meg. Jeg vil snakke norsk med selvtillit. Nå gjentar du. Jeg lytter til norsk hver eneste dag. Nå gjentar du. Jeg snakker norsk akkurat nå, og jeg blir stadig bedre. Nå gjentar du. Veldig bra, dette her lover godt. Du er flink, og du har fremgang allerede nå. Dette er shadowing. Det kan føles litt rart i starten, og det er ikke sikkert du skjønner alt du hører. Men det er helt i orden. Shadowing handler ikke om å lære nye gloser. Det er en teknikk for å trene opp hjernen og taleorganene til å samarbeide. Akkurat nå bruker du ord du allerede har lært. Dette hjelper deg med å bli vant til hvordan norsk høres ut, og hvordan du høres ut når du snakker norsk. Hvis du gjør dette ofte, vil du merke at du snakker raskere, tydeligere og mer naturlig. Det er en liten vane som gir store resultater. Jeg anbefaler deg virkelig å sette av tid til dette. Nå skal vi snakke om det viktigste. Hvordan begynne å øve på norsk hver dag? Mange elever sier til meg, Steinar, jeg vil gjerne lære, men jeg har ikke tid. Jeg har alltid mye på tidsplanen. Jeg skjønner mye, men jeg glemmer ordene med en gang jeg skal snakke.
Jeg vet ikke hvordan jeg skal få system på læringen. Da svarer jeg alltid, du trenger ikke mye tid. Du trenger ikke å kunne all grammatikken perfekt. Du trenger ikke å vente på de rette forholdene eller det rette humøret. Du må bare hoppe i det. Her skal du få 5 enkle og kraftfulle måter å øve på norsk hver dag i det virkelige liv, uansett hvor du er. Tips nummer 1. Lytt til norsk hver dag. Dette er det aller viktigste steget. Hvis du vil snakke bedre, må du lytte mer. Ikke bare 1 eller 2 ganger i uken, og ikke bare i timen, men hver dag. Radio, TV, podcaster, eller folk som snakker. Lytting hjelper deg å lære nye ord og få tak i den ekte rytmen i språket. Det trener ørene dine til å kjenne igjen hvordan forskjellige folk snakker. Du kan høre på podcaster som denne, norsk musikk eller se på YouTube. Hør på korte historier eller nyheter på lett norsk. Du trenger ikke forstå 100%. Bare la lydene slippe inn i ørene. Selv om du bare skjønner 30% eller 50%, så hjelper det. Til og med forskjellige dialekter er nyttig å høre på. Du kan lytte mens du lager middag, trener, gjør husarbeid, slapper av eller går tur. 10-15 minutter om dagen er nok til å utgjøre en forskjell. La norsk bli din bakgrunnsmusikk. Tips nummer 2. Herm etter det du hører. Nå som du lytter regelmessig, må du innføre neste steg. Bruk stemmen din daglig. Lytting er flott, men det er snakkingen som gjør deg trygg. Når du har hørt en setning eller et kort klipp, så gjenta det. Kopier stemmen. Følg rytmen. For eksempel. Jeg snakker norsk med selvsikkerhet. Gjenta. Jeg blir gradvis bedre til å kommunisere. Gjenta. I dag har jeg hatt god fremgang med norsken. Gjenta. Gjør dette hver dag. Gjenta de samme setningene igjen og igjen. Snart vil du merke at språket flyter bedre, uttalen blir tydeligere og du føler deg sikrere. Og husk, øvelse gjør mester, og det trenger ikke være perfekt med en gang. Det viktigste er at du gjør det. Tips nummer 3. Les høyt. Tren talemusklene dine. Å lese med øynene er bra, men å lese høyt er mye bedre, spesielt når du lærer et nytt språk. Det hjelper munnen, tunga og hjernen til å jobbe sammen. Finn en kort og enkel tekst, en barnebok, en historie for nybegynnere eller et dialogutdrag. Les sakte og tydelig, så leser du det en gang til litt raskere. Og til slutt en gang til med mer innlevelse. Se for deg at du er en skuespiller eller en nyhetsoppleser. Dette gjør underverker for uttalen og flyten. Det er som en tur på treningsstudioet, bare for talemusklene. Tips nummer 4. Bruk norsk i hverdagen. La meg si deg noe veldig viktig. Hvis du vil bli god i norsk, er det ikke nok å bare lære norsk, du må leve med norsk. Hva mener jeg med det? Jo, norsk skal ikke bare være noe du driver med på kveldstid. Det skal ikke bare skje i klasserommet eller i læreboka. Det må bli en del av den virkelige hverdagen din, akkurat som morgenkaffen eller favorittappen din. Jo mer du ser, hører og bruker norsk, jo mer naturlig vil det føles. Her er noen enkle triks, selv for deg som har det travelt. Bytt språk på mobilen og PC-en til norsk. Du sjekker sikkert mobilen 50 eller 100 ganger om dagen.
Hvorfor ikke bruke den tiden til å lære? Da ser du ord som innstillinger, internett, volum, lysstyrke, oppdatering og slett hele tiden. Du trenger ikke pulte inn disse ordene, hjernen din lærer dem automatisk fordi du ser dem så ofte. Det kalles passiv læring. Skriv en kort dagbok hver dag. Du trenger ikke skrive lange tekster. 3 korte setninger om dagen holder. For eksempel, i dag dro jeg på jobben. Jeg var veldig sliten. Jeg drakk 2 kopper kaffe. Eller, det regnet i morges. Jeg ble hjemme og så en film på norsk. Dette er kjempegod trening for å bygge setninger. Hvis du gjør dette i 5 minutter hver kveld, vil du merke større fremgang enn du aner. Spill inn en talemelding til deg selv. Dette er et av mine favorittips. På slutten av dagen, ta opp en 1 minutts video eller lydfil hvor du snakker om dagen din, planene dine eller noe du har lært. Det gjør ingenting om du gjør feil. Ingen andre skal høre det uansett. Når du lytter til deg selv, blir du mer bevisst på din egen uttale og grammatikk. Tips nummer 5. Tenk på norsk. Dette er en av de største endringene du kan få til. Begynn å tenke på norsk. Det er tøft i starten, men prøv med små, enkle setninger inni deg. Når du våkner, det er morgen. Jeg er trøtt. Jeg trenger kaffe. Når du går ut, himmelen er blå. Det er kaldt ute. Jeg ser en hund. Dette hjelper hjernen din med å koble seg direkte på det norske språket uten å gå veien om oversettelse. Det er ikke vanskelig å bruke norsk i hverdagen. Det tar ikke mye tid, og du trenger ingen lærer for å gjøre det. Det handler bare om å gjøre små grep, i stedet for å si god morgen på morsmålet ditt, si god morgen. I stedet for å skrive handlelista på ditt eget språk, skriv den på norsk. Disse små handlingene skaper sterke vaner, og sterke vaner gjør deg til en selvsikker språkbruker. Husk, gjør norsk til en del av den du er. Da vil det ikke lenger føles som et ork eller en hjemmelekse, men som noe du lever med. Og det er da den virkelige flyten starter. Tusen takk for at du var sammen med meg i dag. Det betyr mye at du bruker tid på å lære deg norskspråket. Jeg håper denne øvelsen var nyttig for deg. Hva synes du om denne episoden? Skriv gjerne en kommentar under videoen. Jeg vil veldig gjerne vite om du liker denne typen podcast, og om du føler at du gjør fremskritt med norsken din. Din tilbakemelding hjelper meg å lage enda bedre innhold for deg. Husk, snakk høyt, vær tålmodig med deg selv, og ikke vær redd for å gjøre feil. Vi snakkes i neste video. Ha en fint dag videre.